veldig glad. Vi har jo flere brukere i prosjektet. Og det er klart at den historien som fortelles nå er jo ikke... den er unik og ikke unik, ikke sant? Vi er så mange brukere, og det vi ble... Jeg ble sittende, og et par av kollegaene mine, var jo at alle disse historiene vi har, når man blir kastet ut i en uforutsigbarhet, man kommer liksom... uten noen mistanke, og så får man på en måte mistanke om en sykdom som vil få store på en måte endringer i livet til folk. Og så vet vi om at disse utredningsforløpene er veldig tekniske. Det er liksom veldig, veldig mye man skal gjennom. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere nå litt på en reise, bare for å vise litt kompleksiteten, og vise litt hvordan vi har tenkt for å kunne bedre på akkurat det å være nærmere den enkelte brukeren og styrke den i det som måtte komme. Bare veldig, veldig kort, det har vært nevnt AUS er stort, ikke sant? Vi er faktisk, vi har 10% av Norges befolkning, så vi har hvert år ca. 600 pasienter som går inn i pakkeforløp. Og det er 600 unike personer, med sin historie, med sin bakgrunn, og så er det allikevel noe som er likt med dem. Vi er like inne der som vi prater om, at vi blir redde, vi blir engstige, vi blir kastet ut i en uvisshet som vil vare i mange, mange uker, for vi har kanskje helt inntil 28 dager før vi skal ha beslutt på om dette faktisk var en kreft eller ikke. Og av våre 600 pasienter som kommer til pakkeforløp, så er det litt over halvparten som får en kreftdiagnose som skal være med videre. Og da skal jeg ikke si så mye mer om AUS der, da skal jeg si litt mer om pakkeforløpet. Og da, når det blir litt sånn teknisk, og det er litt for når vi har bygget opp disse filmene også i pakkeforløpet, det er at når som oftest er fastlegen har en mistanke om at dette kan være kreft, så sendes det en henvisning til oss på AUS eller på andre sykehus. Da har alle vi sykehus 7 dager på oss å innhente informasjon. Det kan være CT-bilder fra andre sykehus eller fra private røntgeninstitutt. Det er det som fastlegen har hatt av kunnskap om pasienten fra før. Og så skal vi sette dette sammen. Vi skal diskutere det sammen. Da er det ikke bare én lege, da er det oftest flere leger som ser på sammen. Er dette sannsynligvis en kreft som vi skal utrede, og da setter vi opp første time til første oppmøte. Og da har vi en uke på oss å gjøre det. På AU så klarer vi det på mellom 4 og 5 dager, er pasienten inne. Når du kommer til første time, så starter den utredningsfasen som er 21 dager. 3 uker har vi på oss. Og da skal jeg hoppe litt til neste bilde, som bare viser veldig, veldig teknisk. Da skal det gjøres så masse. Det skal gjøres blodprøver, pusteprøver, EKG, det skal gjøres ulike CT-undersøkelser med og uten biopsi, det skal gjøres bronkoskopier, av og til flere bronkoskopier. Og det kan ikke skje i en helt tilfeldig rekkefølge, for noen prøver må tas før den andre må ta. Så her er det en logistikk å få til. Og det vi nå ser ut til å få til på AUS, vi har jobbet med det et halvår, er at vi kan faktisk, vi på lungeavdelingen, få timene på bildediagnostisk, og så kan vi fordele det selv, så vi kan sette opp det optimalt. Og for å få dem så tidlig som mulig, så vi får mest mulig tid til å gjøre denne prehabiliteringen som jeg kommer tilbake til. Så vi prøver å komprimere de undersøkelsene så tett som mulig, for å få mest mulig tid. Det er også det at all den biopsien, det tas jo minst én biopsi, den tar det lang tid å analysere. Det skal ikke jeg si så mye om, for at det er en helt annen del, men at det er kanskje ofte 14 dager til 3 uker som på analysene, for det er mye genteknologi. Så vi må ha god tid til å gjøre de analysene, så ikke det forsinker prosessen. Men da har vi disse 21 dagene, og så kommer det den dagen når hele det tverrfaglige teamet setter seg sammen med all den kunnskapen de har, og ser på
er det her en diagnose eller ikke? Og når man har diagnosen, så finner man ut hvilken behandling man skal ha. Og når man da har bestemt behandlingen, så har man en uke på seg, hvis det er oppstart av en legemiddelbasert behandling, og 14 dager hvis det er kirurgi eller stråling. Og det er dette vinduet her vi har for å tenke prehabilitering. Og da skal jeg si hva prehabilitering er. Prehabilitering, det er kanskje, man kan få mer bedre om rehabilitering. Rehabilitering betyr å få tilbake, vinne tilbake funksjon, både fysisk og mentalt, etter man har vært utsatt for noe. Da tenker man kanskje ofte at man har haft en hofteoperasjon, eller man har for så vidt hatt en lungesykdom som man trenger å rehabiliteres etter. Nå tenker man være i forkant, og tenker, hvordan kan vi styrke pasienten, gjøre dem tryggere i en fase der man venter på noen ting. Og det er alt det her med dette informasjonsbehovet, finne ut hvordan skal du faktisk nå optimalt leve disse ukene du allikevel venter. Og vi håper at den prehabiliteringen skal gjøre at du blir tryggere, og at vi dermed gjør deg mer forberedt, så du kan møte opp til de undersøkelsene og få gjort dem på det tidspunktet du faktisk gjør det, for at du har forstått hvorfor og hvilke type forberedelser du skal gjøre. Og man tenker at det er både, i starten så var det veldig mye på prehabilitering fysisk. Det gikk ukjent tilbake i England for allerede for 10-15 år siden, så gjorde man prehabilitering før kirurgi, lungekreftkirurgien, for å gjøre pasienten mer rustet til å tåle kirurgien. Man gjør det på Ahus i dag, på dem som har kolorektal kreft. Det var et prosjekt som gikk for 3-4 år siden, og som nå er implementert i vanlig praksis. Så alle som har kolorektal kreft får et trenings- og veiledningsopplegg i forkant. Og det man har sett er at i etterkant av det så har komplikasjonene etter operasjonene gått ned, liggetiden på sykehuset har gått ned, og pasientene er mer fornøyde. Så på kolorektal har det fungert veldig bra. Og det man tenker seg nå er på lunge, er at uavhengig om du skal til operasjon, eller du skal ha en legemiddelbasert behandling eller stråling, så er det viktig å styrke både fysisk og mentalt. Og så ikke som Trine sier at du blir satt i sofaen, ikke sant? For det er kanskje akkurat nå det er viktig å være i aktivitet. Og så er den aktiviteten, jeg kommer tilbake litt til det. Så den er en viktig del av prehabiliteringen. Og at man da kan tåle behandlingen bedre når vi kommer så langt. Og hva gjør vi da på prehabiliteringen? Nå har vi sett filmen, så dere vet jo ingrediensene på en måte. Under det som heter helsekompetanse, så ligger veldig mye av det som Trine fortalte om. Det er å styrke mentalt, forstå hva man skal igjennom, kanskje forstå hvorfor man skal gjøre det, gi håp, gi trygghet, og gi noen knagger å henge behandlingen på. Så skal vi ha en dose fysisk aktivitet og trening, og den er veldig individuell, så den må være individuell. Noen av oss har aldri trent noe særlig, og da kan det hende at bare det å være, gå tur og gjøre det mest enkle er mer enn nok. Andre kanskje skal vedlikeholde og ha akkurat den treningen de har hatt før. Og for noen, veldig, veldig få, så kan det være så viktig, de som er kanskje mest kjøre og skrøpelige, må kanskje faktisk ha en ordentlig økt for å be bruker de måneder for å bli så sterke at man tåler behandlingen når den skal i gang. Og der ligger også ernæring på samme, at i forhold til noen av oss trenger kanskje ikke ernæringsråd, man har et godt kostråd, men man kanskje er litt, man skal kanskje da, måtte, de aller fleste skal faktisk opp i vekt, og vi har noen som faktisk må veldig mye opp i vekt, som må ha masse hjelp til det med
med ernæringsdrykker og byggesopp, for at det kan faktisk være et hinder i at man kan starte behandlingen. Og så har vi røykeslutt som en intervensjon for dem som røyker, og da er det ikke alltid det er røykeslutt, men kanskje røyke nedtrapping. Da får man se hva man får til. Men alt dette er et tilbud. Og dette har vi nå planlagt en periode på Ahus. Vi har med et tverrfaglig team som består av leger, fysioterapeut, ernæringsfysiolog, sykepleiere. Så har vi brukere med i gruppen, og så har vi ansatte som jobber med samhandling og helsefremming. Og vi prøver nå å få laget dette programmet, som er en blanding mellom oppmøte og digital oppfølging. Så jeg begynner med oppmøtebiten. Da ser vi for oss både samtaler en og en, eller med sin pårørende, med pårørende, eller noen ting gruppebasert. Det gjelder både det som har med rent på en måte informasjon, det som har med treningen og kostholdsveiledningen. På Ahus så er det så inne i mørken at det er trangt. Der er ikke et kott å oppdrive omtrent, så det, vårt faktisk største utfordring er rett og slett å få plass, for å finne rom til dette her. Og pusterommet er heldigvis veldig populært, så det er faktisk også litt sånn alt som gjør at man får enda flere til å bruke det, gjør at det er en utfordring, og det vil jeg tro andre sykehus står litt i samme sånn klemme på, så plass er en utfordring. Og derfor har vi tenkt i tillegg å ha en digital oppfølging. Det er i all form for rehabilitering nå. Det har kommet nye regionale fagplaner for rehabilitering i Helse Sør-Øst og for så vidt de andre regionale helseforetakene. Men det er oppfølging digitalt i tillegg. Da har vi veldig fine nå små nettbaserte som du kan få på mobilen din, der vi kan legge inn informasjon og filmsnutter, så for eksempel disse filmene vi så i sted, de kan legges inn. Vi kan legge inn all informasjon i forhold til forberedelse til bronkoskopi, eller det rent tekniske. Vi kan også legge inn chatter, så den her kontakten med sykehuset som var bare ringe forløpskoordinator, kan du sende en chatmelding på vanlig sms. Sier, vet du hva, i dag kjenner jeg det sånn og sånn. Kan du, bør jeg bekymre meg, eller kan du svare meg på dette her? Og da får man svar kanskje i løpet av dagen på det. Så den ser vi for oss, og så blir det veldig fint. Og der er vi ute, og da skal jeg ta den siste sliden her, for nå går tiden. Det vi planlegger nå, og håper på at vi kan starte med denne konseptet i høst, da er det ikke, kommer det ikke være et tipp-topp ferdig helt nydelig konsept. Det kommer å være noe som vi skal videreutvikle sammen, så at man får med innspill da, fra brukerne, blir viktig å justere. Man begynner et sted, og så ser man at ja, men dette funket 100%, og dette, ja, det må vi gjøre noe med. Og det er faktisk vi så heldige ved at vi har fått inn det her i AU sin langtidsplan, så AU sier at dette skal vi gjøre. Vi kjører nå utviklingen, og dette skal vi fortsette med som en del av vår ordinære virksomhet. Vi er veldig, veldig glad for. Så driver vi med, litt med forskning. Det er vi veldig spente i dag, for det har stiftelsen en dam gitt tilbakemelding om vi går videre til runde to på et av våre prehabiliteringsstudier. Vi holder på med en kvalitativ studie, der vi faktisk nå intervjuer 20 pasienter som er i pakkeforløp, for å systematisk høre hva de forteller. Vi har enkelthistoriene, men da skal vi ha samle hele historien. Og så ser vi på om vi kan gå sammen flere sykehus her i landet. Når vi har kommet litt lengre, så kommer vi å koble på flere sykehus. Det er interesse for det rundt omkring. Så jeg takker jer for oppmerksomheten, og jeg er veldig, veldig glad for at Lungekreftforeningen og brukerrepresentantene er med. Det er helt nødvendig for at vi skal lykkes. Så takk. Tusen takk skal du ha, Anne. Du skal få en liten gave fra oss også. Oh, ja, tusen takk.